Penger må du fortsatt betale for å parkere i Trondheim sentrum. Men rådmannen foreslår å øke makstida for hvor lenge du kan stå. Det skal avgjøres av politikerne bak denne døra. Rent konkret så foreslår vi at på gata i Trondheim så kan du stå i 4 timer i stedet for i 3 timer, sånn som i dag. Så det er en økning av tida du kan stå parkert. Og i tillegg, så ved den økningen, så kan vi i realiteten stå fra kl. 16:00 til kl. 20:00 neste morgen i Midtbyen. Det har jo bakgrunn i alt som skjer i Midtbyen nå. Det er jo et område med mange endringer på en gang, blant annet torgprosjektet og prøveprosjektet i Olav Tryggvasons gate. Kan det her føre til større trafikktetthet i Trondheim sentrum? Du kan si det er det som er det krevende, det er at det kan det. Samtidig så tror vi at en fleksibilitet, bedring av fleksibiliteten gjør at folk blir tryggere på å bevege seg i sentrum. Sånn sett så trenger ikke det å få noen negativ effekt. Hele svaret får vi, om ikke fra denne maskinen, så i alle fall fra bystyret torsdag kveld.